Ja, velkommen. Tusen takk. For de som ikke vet, hvem er du? Gerald Fori. Ja, det, har du noen flere setninger om deg selv og hvem du er? Jeg er en rapper, slash sanger, slash produsent, slash sånn psykopat. Ja. Nei, Der kom den awkward sosial biten. Ja, ikke sant. Nei, 17 år, blir 18 i år. Ja. Det er sånn man vet at du er ung, når du må hive på at du blir 18 år. Ja, jeg vet det. Ja, men for eksempel tenkte sånn, ja, jeg har et syrlig bursdag, han var egentlig 16 i år, så 15-17, ikke sant, så jeg må bare spesifisere. Ja. Så, ja. Ja. Hva bringer deg til Tigerstaden? Jeg spiller show i dag, på Parkteatret. På en søndag? På en søndag, Sunday Digestive heter jeg. Ja. På Park Yngling, jeg har ingen ansikt av det, men... det betyr at de yngre også slipper inn i bygget. Sant det, fri alder, ja. Ja. Men hvordan forhold har du til det å holde konsert? Hva mener du? Ja, altså, er det, synes du fortsatt det er litt sånn skummelt, eller er det der komfortzonen din er, eller? Det spørs jo veldig på hva slags konsert det er, da. Jeg vet ikke, noen ganger så kan det være litt sånn mega clean på scenen, og så kan jeg begynne å liksom snakke for mye i forhold til det jeg synger. Ja. Men noen ganger det er sånn skikkelig stemning, liksom, så tror jeg at det er da jeg... Det er da du lever. Det er da jeg lever, liksom. Ja. Så da jeg kan på en måte hyle i mikrofonen og... hoppe og ta meg tirsdag og sånt liksom det. Ja, du gjør det altså, gunner litt bare. Ja, ja. Sist konsert var jo Baris konsert. Blir jo Baris ganske tidlig og etter to sanger i setet. Så fullt ut liksom. Ja, men det er funny, det der er også en norske rappere fikk tyn for Baris for bare noen år siden. Og nå så er det, alle er in the gym og gleder seg til å kle av seg på scenen. Ja. Men de som hører og ser på har vel allerede lagt merke til at du snakker en annen dialekt enn meg. Ja. Kommer fra Trondheim. Ja. Fortell, Trondheim pleide jo å være litt sånn epicentret for rap i Norge. Litt sånn rap-hovedstad. Ja. Føles kanskje ikke ut som det er det nå, eller? Ja. Nei, Oslo har jo på en måte tatt over veldig, ja. Oslo og Bergen liksom. Men nå blir jo på en måte... Jeg føler trønderrapp i hvert fall, norske rappere, rappere norske da, blir kjøtt på litt sånn bondeknøl-rappere liksom. Ja, du har fått litt sånn Harry-stempel kanskje? Ja, ikke sant. Jeg vet ikke, jeg tror det er dialekter liksom. Ja. Fordi det er ganske, jeg kan innrømme selv liksom, det er ganske sånn, det er ganske sånn bondeknøl-dialekt liksom. Men du rapper ikke på engelsk, nei på norsk, du rapper på engelsk? På engelsk, ja. Hva, er det grunnen liksom, at... At du synes at dialekten ikke... Nei, jeg tror det er fordi at engelsk kommer bare mer naturlig for meg. Når jeg tenker liksom, nå skal jeg rappe liksom, så tenker jeg mer at... jeg hører på mye engelsk musikk da, mye mer engelsk musikk enn norsk. Og det har jeg hørt på siden jeg var liten, og jeg snakker jo engelsk i familien min hjem. Så det er litt sånn, det kommer mye mer naturlig for meg når jeg skal lage musikk da. Og tenke på engelsk og rappe på engelsk og sånt. Så det er mer det egentlig. Men du begynte å rappe ganske ung? Eller, selve rappingen begynte ikke før 20, kanskje slutten av 2015. Begynte å lage musikk ung. Begynte å lage musikk unge. Ja, og da var det ikke rap det gikk i? Nei, det var mer sånn EDM, sånn future bass og sånn shit. Ja. For jeg var sånn mega Skrillex-fan når jeg var 12. Ja. så begynte jeg å lage litt sånn house-musikk og sånt. Men over årene så ble det bare mer og mer urbant. Sånn det gikk fra for eksempel dubstep slash EDM til future bass type shit, liksom sånn Lido sin type musikk. Og så etter det så begynte jeg å produsere for labelet jeg sanger til nå, Attack. Så senere i liksom karrieren min innenfor Attack, så ble jeg tenkt sånn der, er det så rap ass? Sånn, så visste jo manageren min liksom, noen av demoene mine. Og når jeg hører på dem nå, så var de ganske trash liksom, men han likte dem, og da tenkte jeg sånn, nei, jeg har ikke blitt mer motivert til å faktisk fortsette med det. Men hva er det du har vokst opp med av musikk, sånn, fra hjemme liksom, foreldre og søsken og... Vel, jeg og brødene mine, vi hørte ganske mye på sånn
2000-tallet, tidlig 2000-tallet, så R&B og hiphop, sånn Nelly, 50 Cent og masse sånn, sånn skikkelig sånn. Det du vil kalle old school, og jeg blir, føler meg gammel av hva du sier. Ja. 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 Ja, liksom, jeg hører på det enda liksom, og det noe av det jeg hører på mest. Jeg har alltid hørt på det hele livet liksom, og det den type musikk som inspirerer meg. Ja. Så. Men da lurer jeg på, hvordan havna du inn på Skrillex? Ja, det et jævla godt spørsmål. Var det liksom, var det ungdomsopprøret? Nei, det var sånn, ok, så nei, resten av familien ja. Hører på raps og nei, nei, jeg skal høre på Skrillex. Nei, greia er liksom at jeg hørte på hiphop, og så husker jeg kom over en sånn, nei, broren min da, når han var russ, så dro han til Magaluf. Ja. Så kom han tilbake, og så bare begynte han å høre på sånn EDM og sånn litt sånn, ja, Skrillex og sånn skikkelig sånn Harry Magaluf-musikk liksom. Og så hørte, så visste han meg Skrillex da, og jeg tenkte sånn, nei, ok, det er jo jævlig fett liksom. Sånn, ja. Det er nesten ikke musikk engang, det er bare masse lyder liksom, det er jo dritfett. Og så kom jeg over en sånn video av Skrillex som spilte på Tomorrowland. Mens han var DJ da, og jeg bare tenkte sånn, nei, det der, det er jobben jeg vil ha liksom, det er det jeg vil gjøre. Og jeg bare fikk sånn skikkelig dilla for det liksom. Jeg bare digget det, så jeg tenkte liksom at hvis jeg skal lage musikk liksom, så er det her jeg skal lage. Men hvordan gikk du, altså, hvordan havner man fra Skrillex til det du lager nå? Ja, igjen, det var jo en gradvis utvikling da. Så det gikk jo fra det der, og så begynte jeg liksom å lage på en måte litt mer sånn trap-aktig melodiske greier. Sånn future bass og sånt, og så når jeg kommer til det punktet der, musikken min blir nærme hiphop liksom, at jeg kan like så godt bare produsere for andre folk da, som kan rappe på det, eller synge på det. Så det gikk jo mer fra, det gikk fra bråk til liksom mer sånn melodi og ting. Men, man kan synge over liksom. Men var du en sånn klassisk produsent som sitter og hører folk oppå sine produksjoner, og så tenker du, nei, jeg kan det bedre? Hva var det som gjorde at du liksom ville inn i, når du på en måte var produsent, at du ville ta litt plass? Vel, det er liksom på en måte samme grunn til at, en av grunnen til at jeg startet med musikk i hele tatt, var jo det at jeg hørte på musikk, og så tenkte jeg alltid sånn her, ah, hvis jeg hadde laget sangen her, så hadde jeg gjort det og det annerledes. Og så bare kom jeg til et punkt der jeg bare hørte andre folk som rappet og sånt, og jeg bare tenkte sånn her, ja, sånn, hvis jeg hadde laget sangen der, så hadde jeg gjort det og det annerledes. Så jeg tenkte liksom at hvis jeg virkelig på en måte vise frem alt det jeg kan vise frem da, så må jeg liksom steppe opp gamet og begynne å synge selv da. Så det var jo mer det at jeg bare følte at jeg fikk ikke fram det jeg ville helt med musikken min, det å bare produsere. Nei. Så. Men det er, så, og det er sikkert en ting du er drittlei å høre om, alderen din. Det som fascinerer meg med å høre unge mennesker da, som du har da holdt på med og lagd musikk fra du var 12 til nå, 17, snart 18, at det er en slags, du er på en måte veldig pro da, når du snakker om det, at det er jo kanskje min generasjon var veldig sånn, ja, vi gjør det, det er bare noe gøy, det kommer aldri til å bli noe. Så høres det ut som du har hatt en sånn mind, du har liksom sett Skrillex på Tomorrowland og tenkt, det skal bli jobben min. Du har produsert for andre, du har behandlet det. Når begynte du å liksom, ja, tenke at det er ikke bare en drøm, men dette kan funke? Eller har du ikke kommet hit? Jo, på en måte. Jeg vet ikke, det var litt sånn, hvordan skal jeg forklare det? Nå må jeg tenke litt. Ja, jeg er en veldig, på en måte, når jeg har mindset på noe liksom, så vil jeg virkelig oppnå det. Og så, det var liksom etter da jeg begynte å innse at, ja, da jeg fikk høre at produksjonen min var liksom ganske bra kvalitet liksom for alderen min, da jeg begynte å tenke sånn, nei, okay, det er faktisk ikke en drøm liksom, det er faktisk noe jeg kan oppnå hvis jeg bare jobber hardt nok. Ja. Så på en måte,
jeg vet liksom at hvis jeg jobber hardt nok da, så kan jeg jo oppnå drømmen min. Men samtidig så er jeg litt sånn jeg er også litt, litt sånn på en måte sikre meg en ganske sikker fremtid da, liksom. For eksempel musikk da, det er jo sånn en i en million sjanse liksom, for at du blir veldig, veldig stor. Så jeg er litt sånn, jeg vet ikke helt, jeg må prøve å balansere det. Jeg må prøve å liksom samtidig på. Hva er plan B da? Plan B er grafisk design. Ok. For jeg gjør ganske mye av det på, jeg gjør det innenfor musikken min også. Da lager alle coverarts mine selv og sånt. Og så lager jeg coverarts for andre artister og sånt. Men jeg går i media nå. Så tenker jeg i hvert fall å gå på en skole for grafisk design da. Så begynner jeg å jobbe som det for forskjellige selskap. Så ja, det er liksom min plan B da. For å sikre meg en sånn kreativ jobb innenfor noen designgreier da. Men apropos Trondheim, på en måte det stemplet trønderrapp har fått, de som rapp på norsk. Men nå er det jo en wave med nye som har gått for engelsk. Altså Do, Wonder, P-Flow. En del som har begynt å få litt buzz og få oppmerksomhet og hva tror du er grunnen til at det er kommet en engelskspråklig wave? Tror du det er distansen fra den du ikke følte selv, men at distansen fra det gamle? Eller er det bare et naturlig resultat at masse unge mennesker hører på rap? Ja, jeg tror det er en mer naturlig resultat egentlig. Jeg tror at på en måte folk blir litt sånn ekstra sånn her wow når de hører en sånn engelsk sang som høres ganske sånn profesjonell ut. Så tenker de at ja, det her er liksom fra Norge. Så blir de litt mer sånn mindblown da. Ja, føler jeg. Men hvem? De, altså norske lyttere eller utenlandske? Ja, norske lyttere. Og ja, utlandske egentlig. Men mest norske liksom. At i hvert fall grunn, det jeg føler er grunnen til at det er så mange som gjør på engelsk nå liksom fra Trondheim da. Er fordi at det, ja, det er også litt mer distanse fra trendy rap-stempelet da. Ja. Men men du og Wonder gikk på skole sammen? Ja, i fjor. Ja. Fjor og i starten av 2017. Nei, slutten av 2017, andre halvåret. Men ja. Men fordi jeg leste en sånn artikkel fra P3, sånn der kombinasjon av skole, musikk type ting. Synes du det er vanskelig å kombinere det, eller går det greit? Spørs litt. For meg så er jeg litt dårlig på å prioritere to ting samtidig. Så av og til så må jeg ta en liten pause. Er vi ikke alle det? Nei, jeg må liksom, for meg for å prøve å balansere det, så må jeg ta en pause fra musikk liksom, og fokusere på skole. Og så når jeg har fri fra skole, så kan jeg jobbe så mye med musikk som jeg vil. Så liksom, når det er skole, så prøver jeg å prioritere det mest. Fordi liksom, men det virker også som, og det har jeg skjønt kanskje kommer litt fra foreldrene dine, at det er litt skal ha fokus på skolen og sånn. Du var jo med på Gatekunstalbumet som jeg var med, og da hadde vi en konsert, og da fikk du beskjed om at nei, det var skole. Ja. Du måtte være hjemme og jobbe med skole og... Ja, jeg vet, det var jævlig kjipt liksom, for jeg hadde skikkelig lyst til å dra, men... Men samtidig så er det jo, det er jo ikke en negativ ting heller da, å ta... Og det virker også mye mulig at det er i mitt hode, men som om at dere har pacet din karriere litt, at det har skjedd ting, men dere har holdt litt i... Er det med vilje, eller er det god gammeldags rapplok? Hva mener du? Nei, det er at... Bylarm og, eller sånn, og få litt hype. Og første EP-en som fikk litt blest var 2017, vi er 2019 nå. Det virker samtidig som, og du sa det litt i stedet, at du tar litt god tid og ja, sørger for at det skal vare dette. Ja, det... Føler du at du har god tid eller dårlig tid? Jeg føler det. Jeg vet faktisk ikke. Jeg føler litt at jeg har litt dårlig tid liksom. Fordi på en måte, det jeg har følt at jeg startet at liksom kanskje sånn 40% av hypen min er fordi at jeg er så ung. Ja. Så jeg føler som med en gang jeg blir 20 så er jeg sånn. Men da, tips, da må du slutte å si at du blir 18. Da må du la folk bare tro at du er 17 og så ferdig. Ja, det er sant, det er sant. Nei, jeg prøver i hvert fall å liksom gjøre som jeg kan før jeg når den alderen da. Det er liksom folk skjønner til å begynne å kjøpe meg som en ung liksom voksen artist liksom. Men jeg tenker jo samtidig at det er jo litt viktig å leke seg og
finne hvem skal du være og hva skal du drive med og mm. det blir jo fort alvorlig sånn musikkbransjeting og ja. Føler du noe press i forhold til tall? Altså views, streams? Mm, nei, ikke egentlig. Sånn, for eksempel en sang på nepen min da, som fikk mye mer oppmerksomhet enn alle andre. Altså da tenkte jeg liksom først, i hele starten tenkte jeg sånn der, ja, ok, shit, da må neste sangen jeg droppe, liksom, det må på en måte være i kvalitet med akkurat den sangen. Ja. Men definerer du da kvalitet i at den gjør det like ja, bra? Ja, at den gjør det like bra, liksom. Ja. Men det gikk over ganske fort, liksom. Relativt fort, for at jeg tenker mer sånn at jeg bare slipper ut musikk, liksom. Og bare vise folk hva jeg har. Og hvis det blir stort, liksom, så blir det stort, men sånn. Det er ikke akkurat det som betyr mest for meg, liksom. Men er det sånn, fordi det går ikke utover hva skal du si, selvtilliten din, eller at du tenker at det var ikke så bra fordi det ikke gjorde det bra? Nei, det gjør egentlig ikke det. Det er mer liksom at det som får meg til å tenke at sangen er dårlig, er hvis mange skriver som meg, sangen er sugt, liksom. Ja, ok. Men hvis det bare ikke gjør like bra, så tenker jeg ikke at det er dårlig. Da tenker jeg bare at det er et spesifikt publikum som liker den bedre enn andre. Men broren din driver med musikk, han også? Du har en bror som driver med musikk? Ja, Else broren min, ja. Jeg kjenner ikke til hans musikk, men jeg har lest det. Nå skal jeg være litt sånn, gjøre research og sånt. Hvordan type musikk gjør han? Vanskelig å forklare. Han lager litt sånn elektro urban musikk. Ja. Før så lagde han litt mer sånn elektronisk musikk, sånn EDM og sånt. Han også likte Skrillex? Nei, ikke Skrillex. Han var mer sånn deep house elektro, sånn, skikkelig elektro, liksom. Ja. Men nå så lager han på en måte mer sånn urbant med liksom litt sånn ghanesiske, det er der jeg kommer fra, Ghana. Ja. Litt sånn ghanesiske sånn influence da, fra Ghana, liksom. Men tar du noe influence fra Ghana og ghanesisk musikk? Ikke så mye. Det er liksom noen sanger som jeg har laget, men det er demoer bare som jeg ikke har shoppet. Der jeg liksom har litt sånn rytmer som er litt influence av ghanesisk musikk. Men ellers ikke så veldig mye, egentlig. Hva er det som skiller, altså hvordan vil du, hva er det som skiller deg fra alle andre da? Hva er innsalget ditt hvis du skal, dette er unikt med deg? Jeg vet faktisk ikke. Jeg har tenkt på det selv egentlig, liksom, hva som gjør meg unik for andre artister. Men jeg vet ikke, kanskje det er at jeg gjør ganske mye av det selv. Mm. Sånn, jeg lar sjeldent andre folk produsere for meg. Og at jeg er veldig sånn, jeg har så dårlig norsk vokabular. Men versatile, ja. At jeg kan gjøre ganske mye forskjellig, liksom. Ja. For det er ganske unikt. Og jeg har en ganske, det jeg vil si selv da, en ganske sterk stemme når jeg virkelig, virkelig tar i, liksom. Men jeg vet ikke akkurat hvor gjenkjennelig stemmen min er da, fordi den varierer så sinnssykt på hver sang, liksom. Føler jeg. Sånn, nesten alle sanger jeg har lagd der det er litt annerledes. Og bare tenker jeg sånn her, det her høres som en helt annen person, liksom. Så når jeg rapper og når jeg synger, så høres jeg ganske annerledes ut, for da er det mye mørk i stemmen når jeg snakker enn det når jeg synger. Ja, det må jeg innrømme at det har slått meg. Sånn, jeg har veldig, veldig dyp stemme når jeg rapper eller snakker, ja. Og så når jeg synger, så er jeg helt annerledes. Så det er litt som når jeg visste vennene mine, for eksempel, sangene mine først da, og så begynte jeg å synge, det er bare sånn her, ja, ok. Ja, det er det, jeg bare sånn, ja, er du sikker? Ja. Men har du liksom fokus på det når du lager musikk, at du skal finne et særpreg, eller tenker du at du lager det du føler for? Jeg bare lager det jeg føler for, egentlig. Ja. Sånn, jeg har ikke akkurat giddet å finne en sånn sound, liksom. En sånn ordentlig sound for meg selv, men men det tenker jeg også kanskje er litt sånn med alder, da. At du er kanskje ikke der helt enda, du har ikke holdt på så lenge, sånn at det er kanskje mye å forvente av en 17-åring at du skal ha svar på hva er ditt sound og hva er unikt med deg. Ja, jeg driver enda på å finne ut hva slags artist jeg er. Ja. Så. Men tilbake til, du er jo da første
trønder gjesten min i den podcasten, så jeg må mase litt om Trondheim enda. Hvordan vil du beskrive miljøet du er en del av og sånn, i Trondheim da? Innenfor musikk liksom? Ja. Ja, nei, jeg ville ikke, jeg var ikke ute etter noe sånn gjengrelatert historie nå. Jeg vet ikke helt hvordan jeg vil beskrive det, fordi jeg føler at vi som på en måte er fra Trondheim da, vi gjør det, vi er liksom på en måte litt større i Oslo enn det vi i Trondheim. Ja. Skjønner du? For eksempel P-Flow, han har jo flyttet hit. Wonder, han skal flytte hit, tror jeg. Pendler, ja. Ja. Jeg treffer han ganske ofte, så ja, ikke sant, hvis han hadde sagt jeg bor her, så hadde jeg sagt, åja, ok. Ja, ikke sant, han er ganske mye liksom. Jeg tror det er egentlig av vi tre, så er jeg bare jeg som er mesteparten i Trondheim liksom. Ja. Men føler du at du er nødt til å flytte på et tidspunkt, eller kan man gjøre det fra Trondheim? Jeg tenker, ja, man kan gjøre det fra Trondheim, men jeg vil flytte, for ja. Jeg liker ikke Trondheim liksom. Det er, sånn, eller, det er jo en koselig by og sånn her, men innenfor musikk og sånn her, så tror jeg ikke at det er det beste stedet liksom å utvikle seg. Men tror du ikke at alle egentlig må bli i Trondheim og gjøre sånn at det funker? Altså, du kjenner ikke, eller kjenner du ikke noe ansvar på en måte for byen, og at det er mer sånn, ok, det er best for meg? Nei, jeg har jo, det er jo en, for eksempel en rapgruppe i Trondheim, som det er på norsk da, og lager sånn trap og sånt, The Burn Boys. Og jeg tenker liksom at hvis det er noen som kan på en måte få Trondheim til å skje veldig sånn, eller til å liksom få Trondheim til å liksom on the map da, skjønner jeg, ja. Så er kanskje dem fordi de rapper på trøndersk og på norsk da. Så er det som jeg føler. Ja, for jeg så i et intervju at du nevnte de, og at de skulle komme med en EP, men jeg fant ikke EP'en, så... Ja, de har kommet med EP'en også. Ja, de har det, ja, ok. Ja, de har kommet med EP og albumet. Ok. Eller albumet slash mixtape da, ja. Men jeg føler i hvert fall at hvis det er noen som kan liksom få Trondheim til å se veldig stor ut innenfor Norge, så er dem fordi at de har en ganske urban lyd liksom, en ganske, en lyd som på en måte funker veldig bra for ungdom da. Så... Men er det, du er jo for ung til å gå ut da, men hvordan er det med konserter, altså konsertscener, klubber, hvordan er det det å... I Trondheim liksom? Ja. Det er ikke så vanskelig hvis vi har spilt en del konserter på både klubber, festivaler og... Men er det da på en måte miljøet som kommer og sjekker ut, eller er det en sånn bred kjærlighet for... Når jeg spiller egen, sånn eget show, da er jeg vanligvis miljøet liksom, sånn hiphop-miljø, sånn, den som liker hiphop og sånt som kommer og skjer på. Men når jeg spiller for eksempel festivaler eller klubber, så er det bare dem som liksom er der, som hører for første gang, og tenker sånn, wow, ikke sant? Så, ja, spørs veldig. Ja. Men nå har du jo, du slapp en single nå i høst. Ja. Og så har du EP før det, og to EP'er er det? Nei, en EP er også en mixtape på SoundCloud. Ikke sant, nei, jeg er for gammel for det SoundCloud. Men hvor ofte føler du at du må slippe musikk? Hvor ofte, har du noen tanker om det, eller? Nei, jeg føler egentlig ikke at, jeg føler ikke noe press på når jeg må slippe musikk. Jeg føler mer liksom at når jeg føler det er riktig å slippe en sang, så gjør jeg det. Eller når jeg føler at det her er en sang som, den her er bra liksom, og den må ut. Det er da jeg slipper sangen liksom. Jeg føler ikke så veldig mye press på liksom at du må slippe til akkurat din og din datum liksom. Nei. Men er det sånn at hvis det har gått veldig lang tid, så tenker du at å shit, nå har folk glemt meg, eller? Ja, det kan jeg tenke. Sånn jeg har litt av og til liksom. For eksempel når jeg slapp EP'en min, så var det jo veldig lang tid før jeg slapp. Eller i forhold til Spotify, SoundCloud telles ikke så veldig mye, for SoundCloud kan jeg legge noe som helst. Men i forhold til Spotify, så var det liksom, jeg la ut første singelen min på Spotify mai 2017, og så kom EP'en januar 2018 liksom. Så det var veldig stor mellomrom mellom der. Så på en måte, for å redde meg selv da, for å liksom bli glemt, så slapp jeg en del single opp på SoundCloud i mellomtida, så at folk liksom har noe nytt å høre på. Du lager jo musikk på engelsk, og det er jo en sånn ting. Vi har jo hatt Mac og Nick og Vince, som har gjort det bra utenfor Norge. Men som bortsett fra det, så er det jo ikke sånn veldig mange suksesshistorier, og musikkbransjen har jo veldig en sånn,
Skal ikke rappe litt på norsk? Eller? Nei. Får du det spørsmålet ofte du, eller? Om jeg skal rappe på norsk, liksom? Ja, jeg har fått det en del ganger. Hva føler du når du får det spørsmålet? Hva liksom din initial thought når det kommer? Liksom, jeg forstår jo spørsmålet ganske godt, da. Sånn, jeg skjønner ikke hvorfor folk lurer på det, for det er jo veldig populært med norskspråklig hiphop i Norge nå, liksom. Men jeg tenker da at jeg vil på en måte, jeg vil slå an i Norge, men jeg vil ikke bare slå an i Norge, liksom. Jeg vil på en måte at folk utenfor skal også kunne på musikken min og forstå det. Mm. Så, nei, jeg blir ikke liksom irritert når jeg får spørsmålet. Nei. Eller, det var en gang jeg ble irritert da, når jeg ble spurt om jeg kunne remake 36 på trendy rap, så da ble jeg litt sånn her, hvorfor skal jeg liksom... Er den ikke bra, bra nok som den er? Ja, ikke sant? Og, den, og den er allerede ut. Hvorfor skal jeg liksom ta den bort og slippe den på nytt på norsk, liksom? Ja. Det blir jo ganske nedtur for dem som man liker den fra før, da. Så. Men man sier jo også veldig ofte at nordmenn kanskje ikke er så... Altså, vi er jo blant... vi snakker jo veldig bra engelsk, og vi forstår jo veldig bra engelsk. Mm. Men at kanskje lytterne ikke får med seg teksten, eller hva man faktisk rapper om. Veldig godt med det. Nei, at, føler du at folk som hører på musikken faktisk catcher det du... Fordi det er engelsk? At de... Det er jo veldig ofte sånn at ja, rappere som har rappet på engelsk, og så bytter de til norsk. Så plutselig så sier de ja, shit, jeg får så mye feedback på teksten min. Hvor de kanskje ikke følte det. Føler du at folk catcher? At du får du DMs med ja, ja. Åh, jeg elsker det. Og du bare, ja, det var det jeg skrev om. Det har jeg fått en del ganger, liksom. Det er mange som, de som hører på musikken min, spesielt de mer, de mer sånn emosjonelle sangene mine, ja. De vanligvis catcher ganske mye av teksten, ja. Så de sier til meg liksom at det, sånn, det du synger om, det går jeg gjennom akkurat nå og sånt. Og jeg bare sånn, ja, så fint, ikke sant? Ja. Eller så dårlig, fordi at det ikke alltid er bra. Men ja, jeg føler i hvert fall at de sangene der er... Men føler du at det er noen utfordringer med å lage musikk på engelsk i Norge? Ja, det er jo dem som på en måte foretrekker norsk musikk da, som kanskje ikke vil høre så like mye på det, fordi at de vet at det er norsk, men de har synger på engelsk. Men jeg føler ikke så veldig mye utfordring der. Nei, det er ikke det, det holder. Det er ikke noe sånn at du føler at det blir holdt tilbake, at det er noen bransje som holder deg tilbake, liksom? Nei, egentlig ikke. Nei. Nei. Nei, det er jo faktisk ikke det, altså. Hvem er det som inspirerer deg her hjemme i forhold til musikk, da? Nei, unge Ferrari, Sesnando, Arif. Det er egentlig bare en av de største artisterne, da. Ja. Kjartan Høritsen, liksom han norskspråklige, liksom. Nei, ja, eller, altså som er norske, men hva de rapper på, det er jo et fint. Ja, det er veldig mange. Safari og Andrew, nesten alle, liksom. Ja. Nesten alle artister som gjør det ganske bra, eller... Ja, for det kjennes jo ut som det er en sånn masse, altså sånn antallet flinke artister på engelsk nå er jo helt vanvittig høyt. Ja. Og vi er jo, altså YLTV er jo en skandinavisk plattform, og det blir jo ofte sånn fokus på hva er forskjellen på norsk, svensk og dansk musikk. Og nå så vil jo jeg si at Norge har det å rappe på engelsk on lock. Ja. At det er det, altså, det er det som skiller oss fra de andre. Det er det vi kan skryte av. At. Ja. Ja. Men, ja. Men hva, det er jo litt sånn der at ja, det er kanskje bare et tidsspørsmål før dere, denne armadaen på engelsk, slår igjennom eller får den plassen. Ja. Men det kjennes jo samtidig litt sånn rart ut at det ikke er flere som synes på lik linje med de som gjør musikk på norsk. Ja, sant. Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si om det. Nå kjører jeg deg med masse sånn vanskelige spørsmål. Ja, jeg må liksom sitte og tenke og bruke sånn mer enn 0,5% av hjernen min, liksom. Sånn, ja. Men hva, liksom, hva er det du jobber med nå om dagen, da? Akkurat nå så prøver jeg å jobbe på et nytt prosjekt. Kan ikke si akkurat hva slags prosjekt det er, ja. Men jeg jobber på noe med flere sanger i. Skal du på Spotify? Spotify, ja. Jeg sliter litt med inspirasjon og sånt, da. Og så ja, hvorfor det?
Nei, jeg vet ikke. Det har litt med at, ok, så etter jeg har spilt i Stavanger, så har den duden på flyplassen da. Jeg skulle ta ut PC-en min, og så var harddisken min koblet til PC-en. Og så skulle ta den ut da, men i stedet for å bare være en vanlig person, og bare liksom ta den ut rolig, han bare kastet harddisken min på boksen. Ja. Og den harddisken der, fordi, ok, det var første harddisken jeg noen gang hadde liksom. Ja. Så jeg hadde ikke noen backup. Fordi jeg tenkte ikke så langt, ikke sant? Jeg tenkte bare sånn her, harddisk, ikke sant? Du er ikke første rapperen som ikke har backup. Ja, jeg hadde ikke backup. Så jeg kom hjem, og så koblet til harddisken min, som alle prosjektene jeg jobbet med helt siden jeg fikk den nye Mac'en min, liksom. Og harddisken funket ikke. Den var ødelagt, den har fått fysisk skade på selve disken. Ja. Så det er en veldig liten sjanse på at jeg får ut alle filene. Men i hvert fall så har jeg mistet alt. Så jeg må liksom starte igjen fra scratch. Og det var nesten sånn at jeg måtte liksom jeg måtte avlyse konserten min i dag, fordi at jeg hadde mistet alle stage mixene mine og sånt. Men heldigvis så DJ min, han som var med DJ for meg, Benjamin, han bare sånn, ja, jeg har alle stage mixene mine lagret på PC-en min. Så jeg bare tenkte sånn her, åja, wow, ok, greit, takk. Sendte meg alt, så jeg kunne ha konserten allikevel. Men det er litt shit at han må liksom jobbe med alle sangene mine. Litt, men tenker du da at du skal gjenskape det Nei. Du har gjort, eller blir det å starte på det blir, det blir start på reset? Reset, ja. Jeg tenker liksom at det er et tegn at det er bare ikke en sang den jeg skulle slippe ut på en måte. Ok. At, så det er litt åndelig av person? Ja, litt. Nei, jeg tenker det var et tegn at jeg må bare liksom, det er ikke en sang som hadde virkelig visst hvem jeg var som artist, så jeg må bare starte på nytt. Så gjør alt på nytt og lage nye sanger som er enda bedre enn de forrige. Så selv om det er noen ideer, jeg tenkte sånn her, wow, jeg kunne hørt noe veldig stort med det her. Men tror ikke at jeg gidder å gjenskape dem. Jeg bare slett alt, og så startet på nytt. Så ja. Ja. Men da blir det, er det nytt sound, eller blir det opp samme gate som tidligere? Jeg vet ikke helt ennå. Kanskje litt nytt. Det blir masse forskjellige låter som ikke har noe med hverandre, med forskjellige stemmer og... Nei, denne gangen skal jeg faktisk gå for en spesifikk sound for hele prosjektet. Ja. Og så alle sangene skal på en måte være litt forskjellige, eller være forskjellige, ja. Men de skal samtidig komplementere hverandre. Alt skal gå i ett. Så det er det jeg prøver på nå, og det er det som er vanskelig med det. Fordi det er lett å lage et prosjekt der det er bare masse forskjellige sanger vi ikke gjør noe. Sånn, har noe mye med hverandre å gjøre. Men det å lage et ordentlig prosjekt der alle sangene er liksom innenfor samme durene, alt er innenfor samme tema, det er det som er utfordringen for meg i hvert fall. Jeg vet ikke hvordan det er for andre artister, men for meg så er det veldig sånn, utfordrende å lage masse forskjellige sangtekster, men allikevel at alt går under samme... At det er en rød tråd. Ja, at det er en rød tråd gjennom alle. Hvis du måtte velge da, du kunne bare være produsent eller være artist... Det har bare vært artist altså. Ja. Fordi at jeg tror det at jeg er produsent, du har fått smaken på det, så det er for sent. Ja, det at jeg er produsent på en måte, det ødelegger litt for meg. Fordi at når jeg jobber med andre produsenter, så bare sitter jeg og bare tenker sånn, nei, men kan ikke du gjøre det der annerledes? Nei, men kan ikke du bare bytte akkurat den tromma liksom? Altså, men jeg har kommet så synssykt mye feedback liksom, at jeg ender opp med at det bare er som han som produsert hele biten. Ja. Så jeg tenker at det må være litt fett å være artist der du kan bare høre en beat og bare tenke sånn her, åh, wow, hva kan gjøre noe med det her? Fordi det jeg tenker med en gang, jeg tenker på det tekniske hver gang noen sender meg en beat. Så det gjør meg veldig, veldig kresen på en beat når folk sender meg sånn her, jo, hadde du ikke tenkt å gjøre noe med noen beaten her? Og jeg bare tenker sånn, ja, men det er fett, men hvis jeg gjorde det deg annerledes. Ja, men det var fett, men skulle jeg gjort det deg annerledes, ikke sant? Så jeg blir så sinnssykt kresen. Men føler du at det også hemmer deg som... At du nesten... For det er jo litt sånn der at man... Det er jo fort gjort å pirke i stykker musikk da. At den magien som skjer i det man går i studio og bare har en feeling og spiller det inn. At hvis man pirker og skrur og vrir og endrer for mye, så forsvinner den feelingen man hadde. Ja, jeg har en tendens for å gjøre det litt alltid. Både når jeg hører på andre beats, eller når jeg produserer selv, at jeg gjør for mye av det, og pirker for mye, og begynner å legge på for mye, så blir det bare for... Så blir det en veldig, veldig kaotisk
rot da. Men nei, jeg vet ikke. Som sagt, det må være mye chill å være artist når du kommer og hører en beat og bare ikke tenker noe galt med en med en gang. Men sånn sier jeg, så er det litt, det hemmer meg ikke så veldig mye. Fordi at jeg tenker at det at jeg synes det kresende på en måte er også en et bra ting. Fordi det finnes mange artister som kan finne på å lage en sang som er virkelig ikke dem i det hele tatt. Og nei, det er bare fordi de tenkte at den biten her var ganske fet liksom. Men for meg så er jeg som sagt veldig, veldig kresen. Så jeg tror bare at det gjør at jeg lager enda bedre sanger, om du skjønner. Ja. At jeg på en måte pirker så synssykt mye. For at jeg av og til så kan det ødelegge, men av og til så kan jeg lage en veldig, veldig sterk single eller sterk prosjekt da. Hvor mye av det du lager slipper du faktisk ut da? Hvor ja, selvkritisk er du? Veldig lite. Ja. Veldig lite. Jeg vet ikke, kanskje over cirka 100 og noe demoer liksom, som ja, jeg ikke tenker å gjøre noe med. Og, så det er veldig liten andel av det jeg produserer eller lager da, som faktisk blir sluppet. Eller blir en gang, altså en gang jeg tenker på å slippe det i hele tatt. Ja. Det er en god ting da. Ja. Hvor har du liksom, hvor skal du hen? Hva er målene? Hva er ambisjonene? Jeg vet ikke, jeg tenker bare at the sky is the limit liksom. Jeg tenker at det er en grense for hvor jeg vil. Men jeg tenker bare så lenge jeg kan gjøre det jeg liker og tjene penger på det og leve av bare det, så er jeg egentlig fornøyd. Men tenker du at du er en låt unna det? Altså sånn, føler du at det skal bare en låt til? Eller tenker du at det er, jeg tror ikke det skal en låt til, men jeg tror det skal en låt som på en måte, eller jeg tror det skal en prosjekt, et prosjekt til. Ja. Og det kan, og når jeg sier et prosjekt til, så mener jeg, jeg kan liksom slippe 8 prosjekt til, men et sånt spesielt prosjekt liksom. Ja. Der hver eneste sang er like bra som den andre. Ja. Det for du føler at EP-albumformatet, det er viktig? Ja, jeg føler det er det som definerer deg som artist. Det er det som liksom viser dine sider, album spesielt. Det er det som viser hvem du er da. Og det er det som på en måte kan gjøre deg virkelig stor da. Hvis du slipper et veldig, veldig, veldig bra album. For eksempel Travis Scott og Rodeo. Ja. Det er jo, han var jo kjent før den kom, men etter den kom slapp, så da ble den veldig sånn, da var den veldig oppe her liksom. Så ja, med Astro Ball da, han blir jo enda større etter det igjen, men men hvis du skal tenke en artist som inspirerer deg, sånn bortsett fra musikken, men fra en sånn slags forretningsimage, helhetlig tanke da, hvem er det? Sånn, ikke en artist liksom? Jo, en artist, men at ikke bare fordi du liker musikken, men fordi at du liker måten de jobber på, eller måten de paketerer musikken, eller alt det. Ja, det må nesten være Travis Scott. Ja. Eller Post Malone faktisk. Ja. Han er like måten han på en måte jobber med alt egentlig, bortsett fra, eller ikke bortsett fra, men sånn, det skjer ut, bortsett fra musikken da, som det grafiske han har, og bare image av hans som artist liksom. Det synes jeg er helt sjukt. Ja, fordi jeg må jo innrømme at du klær deg jo veldig bra. Det er, virker jo sånn, det er en helhetlig tanke her da. Ja. Du ønsker å fremstå litt sånn all around. Ja. Nei, klær er noe som jeg ser veldig på som, nei, som artist også, nei, som jeg ser opp til. A$AP Rocky for eksempel. Ja. Men har det mye å si for hvilke artister du liker, at det også er, at de klær så bra? Ja. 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 Jeg kan innrømme at Travis Scott har ikke verdens beste klær til. Men men alt annet bare får meg så like mye bedre. Men jeg føler at hvis jeg skal like en artist sånn skikkelig godt, så må han liksom ha ganske bra klærstil og skjønne liksom, skjønne seg på mot og sånt. Jeg liker ikke sånne artister som bare liksom, for eksempel Lil Baby og sånne der, som bare kjøper seg alt som er dyrt liksom. Ja. Og man vet ikke hvordan man styler det liksom. Man bare kjøper seg Balenciaga sko som er sånn dritstore og veldig, veldig skinny Gucci jeans liksom, og man vet ikke hvordan man skal style det ordentlig. Det er jeg ikke liker liksom. Nei.
Og så når rappen skal lage sånne her sinnssykt store chains og... Nei. Ja, det er ikke noe, du har jo litt, det er jo noe her da, men det ser ut som noe kanskje... Nei, selv om hvis jeg... Hvis jeg blod opp og tjener drivpipen, liksom, er som annet å kjøpe meg store chains. Nei, det blir ikke det. Jeg kjøper for å gå i sånne små smykker, liksom. Ja. Men helt avslutningsvis da, har du noen liksom tanker om, holdt på å si, hjemlandet Ghana? Er det noen ambisjon om å breake der, eller? Eller er ikke det så viktig? Det var et rart spørsmål, altså. Nei, men jeg tenker sånn fordi... Det er jo en slags identitet det også at, ja. Og du er jo du kan jo dra dit og claime ja. Og være fra Ghana. Og det på en måte er et sånn inngangspass da. Ja, det er litt av en ambisjon, ja. Det at jeg kan på en måte. Så var det ikke så rart spørsmålet likevel? Nei, det var ikke så rart. Det var bare litt rart først når du stilte sånn spørsmål. Nei, men ja, det kan være ganske fett å på en måte, kunne dra til Ghana liksom, og spille et utsolgt show der liksom. Ja. Så det er noe som jeg synes er veldig fett som Andre Jan gjør. At han drar til Kina og spiller dritmynd der liksom. Jo, men det er jo, det er jo grunnen til at jeg stilte det spørsmålet. Det er jo at det er en del artister som Andre Jan i forhold til Kina. Gjesten jeg hadde i forrige episode, Doni, han er i forhold til Albania. Ja, det er jo en del som liksom ja, Omar Noir var i Gambia i jula. Så det virker jo som det er jo en del som tenker de baner da, at det ikke bare er Norge og så skal jeg til USA. Men ja. At det er at verden er litt større enn det og sant. Nei, jeg tenker at for meg så hvis du bor i Norge og du blow up i for eksempel USA, jeg tror ikke det er sånn. Det er stort liksom, men jeg tenker at man ordentlig blå opp hvis en person fra sånn Vietnam begynner å si sånn her kom til Vietnam og sånn shit, da tenker jeg sånn, da er det blå opp liksom. Det er det, og når noen legger ut en sånn her type beat på YouTube med ditt navn først, da er det blå opp liksom. Ok, så det er kravet? Ja, det jeg tenker. Jeg sa jo unge Ferrari, fikk jo en unge Ferrari type beat på YouTube, og jeg bare sånn her, shit, ok, han har gjort det liksom. Shit. Jeg ser faktisk, jeg husker ikke hvem av disse britiske kanalene der, om det var LinkUp eller hva det er, som har lagd en serie hvor artister sitter og hører på sine egne type beats. Ja, at de går på YouTube og så hører på folk som har lagd type beats med deres navn, ja. Og så kommenterer på, er dette faktisk noe jeg hadde sjekket ut eller ikke? Og så tenkte jeg sånn, ah shit, det er en fet serie. Det hadde vært fett å lage her, ja. Men det er jo ingen som lager type beats ja, med norske eller svenske eller danske utøvere. Så jeg tenkte sånn, ok, men jeg får vente noen år, så kanskje det blir en greie, ja. Noe jeg har faktisk tenkt på som hele tiden, man kan kanskje lage sånn der sånn, når man forklarer teksten på tangene sine, ja. Sånn som geniuser. Det synes jeg er ganske fett. Dere burde gjøre det altså, ja. Sånn, men det er greit, neste gang skal du komme og fortelle. Ja. Nei, men tusen takk for praten, ja. Det var hyggelig å bli bedre kjent med deg. Du har på en måte vært en sånn en flink artist, men jeg har ikke visst noe om deg. Sånn at takk for praten. Ja, tusen takk for at jeg fikk komme.